Ja, vi sitter nå i kapellet, som vi kaller det her i vårt nye bygg i Q42, hvor vi har hatt utrolig mange sterke opplevelser siden vi flyttet inn her for noen få måneder siden. Men fremfor alt så er det jo spesielt tida i det gamle lokalet vårt, hvor vi startet bønnemøtene, og hvor vi har kalt det en bønnevekkelse. Og i den forbindelsen så hadde vi jo en utrolig sterk tid på 90-tallet, hvor vi lurte på hvordan skal vi få bønnemøtene våre til å vokse, hvordan skal vi øke oppslutningen. Det som var sterkt å legge merke til, det var at nesten uten at vi visste det, så fikk vi en opplevelse i august 1995, da vi for første gang flyttet bønnemøtene våre opp fra en kjeller i det gamle lokalet vårt og opp i kaféen vår. Litt bedre plass, litt mer trivelig. Og akkurat samtidig så begynte vår bønneleder Hilbert Norheim på en lengre fasteperiode. Og uten at vi egentlig skjønte det, og uten at jeg visste hva hans motto og engasjement var i denne faste tida, som var nærmere 40 dager, så begynte litt underlige ting å skje. Og det som skjedde var at vi på de neste 10 månedene opplevde at folk ble så berørt at de som kanskje aldri hadde tenkt å komme på et bønnemøte, de ble plutselig utfordret på ulike planer i livet. Det var mennesker som kanskje hadde hatt syforening i 40 år på samme dato og kunne ikke komme på mandag hvor vi hadde bønnemøte, men plutselig ble det enig om at vi er nødt til å skifte dato. Det var noen som hadde hatt vakter på sykehuset som ikke hadde skiftet vakt på årevis, og plutselig måtte de skifte. Det var mennesker som kanskje ikke hadde mulighet til å komme fordi at de hadde små barn, var alene. Plutselig måtte de engasjere barnevakt. Folk som ikke kunne komme fordi at de ikke hadde bil, plutselig ble det så nødvendig at de bestilte taxi for å komme på bønnemøte. Og i den perioden der, fra august 95 til jeg tror juni 96, så økte plutselig oppslutningen på bønnemøtet fra ca. 20 til 90. For jeg husker jeg telte en av de siste dagene rett før sommerferien. Og i etterkant så har jeg lurt på hvorfor ble det plutselig sånn at mange ble berørt uten at vi var i nærheten, uten at noe engasjement var fra menighetens side. Og i etterkant så har jeg tenkt at det må være en av følgerne til at det er et ekstra gir når det gjelder bønn og faste. Og selv om kanskje faste og bønneemnene var annerledes, så var det en velsignelse fra Herren som gjorde at vi fikk en veldig ekstraordinær økning som vi liksom aldri hadde tenkt på å kunne forutsi. Og for min egen del så ble vi da enige om at vi ofte skulle prøve å bruke onsdagen, som etter hvert ble den dagen hvor vi hadde bønn- og lovsangsmøte. Og jeg husker en sommer satt hjemme på terrassen og skulle på bønnemøte, og vi hadde vært gjennom en faste dag da, og jeg husker enda at naboen satt på siden og grillet, og vi hadde en leilighet på Høyvold Brygge like ved Otra, og sjøen lå flat og fin, og sola skinte, og det var godt og varmt, og når naboen grillet så kjenner du jo lukta, og da liksom når du har fastet en dag så ble det jo litt sånn utfordret. Så jeg husker jeg gikk inn i stua og så spurte Herren, er det nødvendig å faste? Jeg var liksom sånn usikker, hvilken betydning har det? Og det utrolige var at jeg fikk et spørsmål til svar som løste meg helt ut, og det spørsmålet som Herren sa umiddelbart etter at jeg hadde sukket litt til Herren, var at hvorfor tror du det vokser? Og jeg skjønte jo med en gang på spørsmålet at Herren hadde lagt til en ekstra dimensjon som ikke vi var klar over, ikke hadde tenkt over, men som fungerte likevel. Så en må ikke undervurdere at når Herren sier til disiplene at dette skjer ikke uten bønn og faste, så er det en ekstra dimensjon. Og jeg tror jeg kan si at vår erfaring har vært at vi har opplevd forunderlige ting nettopp i sånne koblinger mellom en bønnevekkelse og mennesker som tar noen ekstra initiativ om faste. Derfor så må en bare ha med seg at når Paulus skriver sin såkalte lidelseshistorie, så sier han at jeg var ofte i faste, ofte i sult, sier han. Så det var forskjell på å være sulten og faste. Og så ser vi at det ble fantastiske resultater når vi leser Paulus prioriteringer på dette området.